jeg reiser bort fra min seng og dyn og pute. Finns ikke bedre sted å sove der ute. Så takk. Velkommen til dere alle. Endelig står vi opp med sommerfugler i maven i dag. Endelig så er dagen kommet, og vi er klare til å samle kvinnebarn og ungdom til en enhet. BRK er fullført i tredje etasje. Byggarbeider, full renovering av hele etasjen, har pågått i 4,5 år. Med full drift, ingen reduksjon av drift på grunn av vedlikeholdsarbeidet. Funksjonene på rommene i etasjen har blitt flyttet rundt etter behov. Og det står det stor respekt av. Det er rett og slett imponerende. En enorm innsats er lagt ned av alle ansatte, og mye tålmodighet og støy har pasientene våre måttet tåle i disse årene. Og det er godt å være en del av et helseforetak som viser vilje og evne til å satse på vedlikehold og investeringer på sykehusene gjennom BRK-prosjektet. Dette er et stort løft for oss på Ringerike sykehus, og vi er veldig stolte av at vi da kan vise vår administrerende direktør, Lisbeth Sommervold, resultatet av den jobben som er gjort her oppe. Lisbeth, da har jeg gleden å gi ordet til deg. Veldig hyggelig å få være her. Stor stas å få være på åpningen. Det har vi jo planlagt en lang stund. Så, og jeg er glad for at du nevner BRK-prosjektet. For det er faktisk ganske enestående, i hvert fall i Helse Sør-Øst, og jeg tror det kanskje i Helse Norge, at vi har et sånt program hvor det er satt av penger og forpliktet av penger og styre vedtatt at vi skal gjøre. Så når jeg ser på, når vi går gjennom i Helse Sør-Øst, det likeholds eller statusen på bygningsplassen på sykehusene, så går alle andre helseforetak, går statusen nedover, altså standard nedover tilstandsgraden, kun hos oss blir bedre. Så at det er helt enestående og et resultat av at vi virkelig vil det og har satt penger på det. Og det ser vi resultater av her nå. Så det er morsomt, og jeg skjønner at dette er tredje og siste trinn i en tretrinnsrakett som begynte allerede i 2017 med gynekologisk avdeling, og så var det 2020-poliklinikken, og så nå føde. Så da er det ferdig, og jeg gleder meg veldig til å se det, og gratulerer til alle som har vært med og jobbet underveis også i byggeperioden. Så tusen takk, og gratulerer til dere alle sammen. Vi ser nå. Der! Oi!